Kjære gode partifeller, et oppriktig takk til deg, Jonas, for en god, riktig og nødvendig tale. Jeg vil si det til landsmøtet på min måte. Arbeiderpartiet er og skal være en egen kraft, en egen bevegelse, som ikke lar seg stoppe. Vi må forstå at det er det som vi er bare når vi står sammen. Kraften går ut av oss, kjære partifeller, hvis vi ikke tar ansvar sammen og husker hvem vi er her for, slik som Jonas sa. Derfor sier jeg, som jeg har sagt i mange taler til partifeller gjennom de siste året, det må alltid være slik at formålet med vår politikk må gå foran all form for taktikk. Vi skal aldri se til høyre. Høyrefolka skryter bare av oss når de vil oppnå noe selv. De stjeler våre verdier for å så dekke over seg egen politikk. Men enda mer for å hindre at vi gjennomfører vår. Derfor er det slik at vår høyrepolitikken, den er umoderne. Det er ingenting moderne med ulikhet, med egoisme. Det er ikke noe moderne med å trakassere og dårlig å behandle mennesker som er annerledes. Det er ingenting som er moderne med det, kjære alle sammen. Det er ikke moderne å ikke være anstendige. Det humane og menneskelige samfunn er vårt samfunns største, vår politikks største seier. Vi samler oss på dette landsmøtet om å avvise høyrepolitikken slik den utfolder seg i Norge i dag. La oss gjøre det. Det blir ingen seier for oss, sosialdemokratiet, hvis vi ikke fører en konsekvent kamp mot privatisering, for skattene, mot sentraliseringen, for distriktene og for fagbevegelsens plass og autoritet i samfunnet. Så, det er bare ved å opprettholde og styrke våre allianse med våre venner på venstresiden i politikken at det sosialdemokratiske samfunnet kan videreføres. Et entydig rødt og grønt alternativ som samler hele venstresiden og fagbevegelsen er vår mulighet, og den er vår oppgave. Derfor er det vår plass. Derfor er det vår plass å være den samlende kraft på venstresiden i norsk politikk uten noen forbehold. Det er det vi må holde fast ved.